par. Sheik er jo en spennende mann som har kommet, som du sier, helt ned på 34-66. Vi skal se på inngangen og utgangen til svingrittet Sheik. Det hans styrke, akkurat som det var hos Carpenter. Shimizu må ha en rask åpning ned på 9.50, i hvert fall. Kip Carpenter fra USA leder med 34-68. Jeg tror Shimizu må ha to tiendeler på han. Jeg sa han hadde altså 9.76 på de første 200. Den første 100, mener jeg. Shimizu eksploderer ut fra startstreken. Får en meter med en gang på Joe Cheek. Det ble mye mas. Kommer fram til passering, 9.51. Ja, det i rute, det Shimizu. Helt annen åpning enn han har hatt tidligere i år. Nydelig første indre. Får vi se hvor han kryper sammen på vekslingssiden. 1.63 høy er han. Og Joe Cheek tar i. Tar inn noen meter og satser på fullt i siste indre. Greier han å holde svingen da? Noenlunde. Flott utgang av Cheek. Amerikaneren har litt større fart, men det Shimizu som glir inn til seier på 34.61. Ny olympisk rekord. Og den lille japaneren tar ledelsen på 500 meter. Jeg tror også Joey Cheek er kjempefornøyd med 34.78 og fjerdeplassen sin. Cheek applauderer. Shimizu har vært der før. Han var i Nagano, han måtte prestere. Det litt av det samme som nå. Han har vært skadet gjennom hele sesongen. Kommer til Salt Lake og presterer ny olympisk rekord, 34.61. Og det det første løpet jeg har sett han virkelig har satsa fra start og våget ryggen. Han har kun en tredjeplass fra de siste 500 meterne i Heerenveen. Pluss da denne delte seieren på Hamar, det alt han har prestert i år.